Tusen takk til Camilla Isaksen for Gabriella Song og til Joakim Biondi på flygel. Kjære første og andre klassinger. Tusen takk for nok et fint år på Thor Heyerdahl videregående skole. Jeg regner med at alle som nå går på VG1, uavhengig av om det er yrkesfag eller studieforberedende, synes det er helt ok å bli andre klassinger til høsten. Og at dere på VG2 ser frem til å bli VG3 og skolen sine seniorer. Som du jo selvsagt følger litt forpliktelser med. For eksempel å være gode forbilder og rollemodeller for de som gleder seg til å komme inn på skolen vår til høsten. Vi legger bak oss et aktivt, godt og så nesten over natta et helt annerledes skoleår. Å gå på skole er jo noe vi kjenner igjen gjennom barneskolen, ungdomsskolen og inn på videregående. Og vi vet på en måte alltid litt om det som ligger lenger fremme. Kanskje har vi søsken eller venner som har gått der før. Kanskje kjenner dere bygget eller lærerne. Og da vet en ganske mye. Men i mars i år så visste vi plutselig ikke lenger. Verden ble rammet av en pandemi. Covid-19, og dere ble sendt hjem igjen til en virtuell skoledag, der både foreldre og søsken også var til stede. Men det har altså gått bra. Vi gjennomførte en stor felles spørreundersøkelse, og dere responderte ganske unisont med at kontakten med skolen var god, kontakten med lærerne var god, og at det stort sett gikk fint. Litt mye oppgave, litt store arbeidsmengder til å begynne med, litt lite kontakt med hverandre, som naturlig er. Og med raushet nok, så fikk vi alt dette på plass. All læring skal vi ta med oss videre.
Så jeg vil rett og slett berømme dere og takke dere for at dere har tatt dette ansvaret. Både når det gjelder pandemien og skolearbeidet. Takk til elever, takk til lærere og takk til teamet rundt elevene. Og så må vi jo selvfølgelig snakke mye mer om dette i fremtiden. For hvordan skal egentlig en skole se ut? Da er det viktig at dere som er elever fortsetter å engasjere dere i alle skolens demokratiske fora. Og gjerne ta initiativ til elevaktiviteter vi i dag ikke har. Nå har vi hatt fokus på bærekraftig utvikling i 2 uker. Jeg ønsker å utfordre dere litt gjennom sommeren. Hva skal vi gjøre med dette videre? Hvordan skal vi ta i bruk moderne teknologi, tenke bærekraftig og prøve ut nye og spennende måter å jobbe og tenke på? Her er deres stemme viktige. For jeg vet at skolen er full av dyktige og morsomme og engasjerte elever. Så håper jeg dere får kvilt dere litt i sommer, selv om den kanskje ikke blir akkurat sånn som dere hadde tenkt. Mange unge i Norge reiser uansett aldri på ferie. I år må kanskje du også være hjemme. Det kommer nok til å gå helt fint. Husk på å ta kontakt med en du kanskje hadde tenkt å gjøre, men lot det være. Ensomhet er også tungt å bære når sola skinner. Husk at en som kanskje du synes er litt utenfor nå, han kan være sjefen din om 10 år. Vær grei, ta kontakt og kos deg i ferien. Takk for et fint år på skolen hos oss. Så har jeg med meg elevrådsleder Julie Norderhaug Larsen. Og hun har også lyst å sende en hilsen til sine medelever. Vær så god, Julie. Nå er jeg ferdig med 3 år på Torheidal, og dette har vært utrolig spennende og lærerikt. Vi har hatt innvirkninger på saker som har gjort skolen vår enda litt bedre. Elevrådet sørger også for god kommunikasjon mellom ledelsen på skolen og oss elevene. Noe som er veldig viktig for læring, men også samholdet i timene. Det finnes også mange engasjerte elever, og jeg vil anbefale dere å delta i elevrådet til neste år. I år var jeg også en del av fylkeselevrådet, og der får man fram elevdemokratiet enda mer. Så jeg vil derfor anbefale å melde til elevrådet. Disse 3 årene på Trærdal har gitt meg ekstremt mye, både sosialt og faglig. Og dette er året jeg ikke kommer til å glemme. Masse lykke til videre. Og så ønsker vi dere en riktig god sommer med tonene til Mina Vatne når hun skal fremføre Always Remember Us This Way. God sommer. The Arizona sky burning in your eyes. You look at me and babe, I wanna catch on fire. It's buried in my soul like California gold. You found the light in me that I couldn't find. So when I'm all choked up but I can't find the words, every time we say goodbye, baby, it hurts. When the sun goes down and the band won't play, I'll always remember us this way. Lovers in the night, poets trying to write. We don't know how to rhyme, but then we try. But all I really know, you're where I want to go. The part of me that you will never die. So when
This way.